Hei, her ser du vil du lære å tegne. Her er det altså et kurs som, her kan du se video på kurset. Han som, her forteller om kurset. Linken til det kurset her er under videoen. Du ser der, det er altså 4,3 stjerner, og det er 12.000 ratings av veldig, veldig mange som har gitt stjerne til kurset. Og det er 26 timers kurs, så det er fantastisk kurs, og hvis du vil ha det kurset, så er det bare å klikke på linken under videoen her, for at da kommer du til det kurset. Og det er, altså det er veldig, her ser du det er, alt som det er i kurset handler om, det er masse forskjellig. Veldig inngående hvordan du lærer å tegne. Så hvis du er interessert, så kan du klikke under denne videoen her, så kan du se på kurset selv og se hva du vil. Takk for at du så på, ha en fin dag.